Panelet presenteres av Elektrokjeden Power, Akademiet og Morris Supermix. Vegard, vi levde jo ut våre indre haritasser, sosietetssøstre fra Sverige og kongelige i Podmi-reklamen, som handler om at vi nå podder eksklusivt på Podmi. Ja. Folk syntes det var gøy, men enda gøyere var det egentlig på innspilling, fordi det gikk ganske mye gærent. Her får du noen bloopers fra disse damene. Da. Lydbø, kamera går. Tagning 4. Ok, vi kjører bare på. Kom litt gulp der. Jag gillar att abonnera på Podme. Nej, vi måste... Åh oh, gud, jag mistar böljan! Jag har skaffat mig sån där fancy Podme. Abonnemang, ja! Fan, det skriker jag. Okej. Come to think about it, it might not suit you. Wouldn't like them to... To suck my dick. Podcast, what on earth is that? It's a kind of radio show, mother-in-law. It's a kind of radio show, mother-in-law. Du visste at min mother-in-law, hun... Hva er det? Som er seg selv. 110%. Du spettet meg i trynet, Randi. Jeg har hatt verre ting i trynet, du vet. Ro, det er kraften ned. Nå husker jeg ikke hva jeg skal si. Exakt! Og så Herm og Hegseth er pionerer! De er entreprenører! Entreprenører! Ikke slå meg mellom galvet! Jeg blir helt tålig av det her! Visste hva? Jeg vet ikke hva jeg ser på trynet ditt at du ikke vet hva den er stor som kommer til å kjefte. Du visste hva? Glemte vi noen replikker der da? Jeg vil sikkert glemte mange. Jeg glemte alt, ja. Det var bloopers, det, fra det var veldig gøy å se på. Og we are actors and we are comical comedians. Ja, og jeg må bare også gi en shout-out til Ferdig Film, som er et norsk produksjonsselskap som har laget det her og fikset det sammen. Det ble veldig gøy, altså. Veldig dyktig, veldig flott å jobbe med på set. Ja, det var veldig gøy, og vi ler så godt av oss selv. Vi er så gøy alle og geniale, og at vi, Gud, sier vi feil, og vi ler, og vi tenker bare sånn, we are on a fucking movie set, and we love it. Ja, og folk skriver i kommentarfeltet, Vegard, herregud, dette må bli, vi må lage en egen serie og sånn. Hva tenker du om det? Jeg tenker at vi må roe det kraftig ned. Jeg tror vi tar det litt som det kommer, egentlig. Aldri si aldri. Ja, aldri si aldri, det skal man aldri si.